Kjære landsmøte, ja, jeg jobbet som flyktningkonsulent i Aukra kommune på slutten av 80-tallet. Da var ikke det noe som hette introduksjonsordning. Det var så der med norskundervisninga. I det hele tatt så var det å ta imot flyktninger såpass nytt for kommunene at det var få som hadde fått noen rutine på det. Men det gikk bra på Aukra. Ikke selvsagt det når en sunnmøring kommer til Romsdalen for øvrig. For kommuner forstod at arbeid var suksessfaktor nummer én. Så oss gikk all in der og fikk flyktningene i jobb. Det gikk så bra at jeg enda husker hvor skuffet jeg ble da flertallet i kommunestyret sa nei til å ta imot flere flyktninger året etterpå. Med begrunnelse at jo da, det gjenger noe bra, men det var ikke verdt å freste lykka noe mer, liksom. Ikke så raskt i alle fall. Namsos, der jeg er ordfører i dag, har tatt imot flyktninger siden 1987. Inkludert familiegjenforening, så har Namsos tatt imot over 1400 personer. Det er bra for en kommune som er vel 13 000 innbyggere. Fordi at Namsos har vært god på integrering i mer enn 30 år, så fikk oss i 15-16 spørsmål om å ta imot enslige mindreårige. Det har ikke oss gjort før, men da spørsmålet kom, så var det, som dere vet, veldig mange asylsøkere som kom til landet, og oss ville selvsagt ta vår del av ansvaret. Før oss tilsette flere, for det måtte oss gjøre når vi skulle rigge et apparat for ungene som kom, så spurte oss UDI om oss ville få like mange som forespurt. Fordi at på det tidspunktet så hadde oss allerede registrert at antall asylsøkere hadde begynt å avta. Men UDI sa ja, og oss tilsette folk. Kort tid etterpå fikk oss beskjed om at oss ville få langt færre. Og gjet hvem som satt igjen, men med det aller meste til rekninga. Denne type uforutsigbarhet er skummel. For det Namsos lærte da, er at oss bør være svært skeptiske til å si ja neste gang staten appellerer til dugnad. Og da er ikke oss som samfunn gode nok i samspillet mellom stat og kommune. Men med forutsigbarhet for alle parter, så kan oss klare å gjøre en god jobb for de oss tar imot. Og det er oss i kommunene som kjenner våre muligheter for god inkludering best. Som kjenner arbeidsmarkedet vårt, potensialet i samarbeid med frivilligheten, som kjenner styrkene våre og svakhetene som akkurat oss har. Og den viktigste nøkkelen til suksess med inkludering er, som på Aukra på 80-tallet, arbeid. Når folk forsørger seg selv så raskt som mulig, så klarer vi å ta imot enda flere. Og oss, kommunene, kjenner vårt potensial best. Derfor må kommunene få være med i vurderingen av hvor mange oss kan ta imot. Det vil gi en forutsigbarhet som gjør oss i stand til å få et virkelig profesjonelt mottaksapparat. Kombinert med å kartlegge kompetansenivået på flyktningene før de kommer, så kan oss raskt og effektivt komme i gang med mer individuelt tilrettelagte integreringsprosesser. Der oss kan for eksempel bruke kort tid på høyt utdannede personer med kompetanseområdet vårt trenger, og lange tid på de som for eksempel er analfabeter. Og når oss blir bedre gjennom et stabilt og profesjonelt mottaksapparat, vil oss få en politikk som samler og ikke splitter Norge. Og for å understreke det, det er en styrke, som Masud sa, å ta hele landet i bruk ved mottak av flyktninger. Mangfold er en styrke for et hvert lokalsamfunn. Og ved å utfordre hele Kommune-Norge, uavhengig av kommunestørrelse, til å bli stabile, gode mottakskommuner, sikrer oss også at de som oss ønsker velkomne, og ungene deres, får vekse opp en plass der de kan gjøre en forskjell.
Det er et langt dårligere utgangspunkt å bli bosatt i for eksempel et område der det allerede er store utfordringer. For oss vil et Norge med rom for alle. Arbeiderpartiet er en frihetsbevegelse, og oss ønsker mest mulig frihet for enkeltmennesket. Men et sterkt fellesskap er forutsetninger for friheten til individet. Det må kjennetegne integreringspolitikken vår også. Tusen takk for meg.